President. Innen nyttår skal alle statsrådene ha meldt inn en oversikt over nasjonal sikkerhet til Nasjonal sikkerhetsmyndighet over hvilke bygninger, anlegg, områder og transportmidler som kan trenge terrorbeskyttelse og sikkerhetstiltak. Denne oversikten er viktig for både politiet og forsvaret, slik at de kan planlegge behov og vite hvor det er nødvendig å sette inn sikringsstyrker ved et terroranslag. Pålegget ble gitt i 2001. Tre departementer hadde brutt det pålegget. Det er ikke akseptabelt, sier Nasjonal sikkerhetsmyndighet. Dette er forsinkelser for viktige terrortiltak. Dette er sitat fra Aftenposten 20. mars 2013. Statsråder bryter sikkerhetsloven, skriver Aftenposten. De tre nevnte departementene. Olje- og energiminister Ola Borten Moe har ikke fulgt pålegget. Nærings- og handelsminister Trond Giske har ikke fulgt dette pålegget. Og helse- og omsorgsminister Jonas Gahr Støre har ikke fulgt dette pålegget. Så jeg er glad for at interpellanten reiser debatten. Dette er tema som er kjent for vedkommende, president. Det etterlyses en åpen debatt om dette tema. Det er jeg glad for at interpellanten etterlyser. For jeg har ikke klart å spore en eneste kommentar siden det oppslaget fra interpellanten til den saken som han var ansvarlig for. Det eneste jeg har spurt, det er klart å spore opp, det er fra en debatt i denne salen som jeg selv husker godt. For det er et sitat jeg selv, det er en etterlysning jeg selv kom med. Og det er fra daværende justisminister Grete Faremo, som måtte si i en debatt noe tid senere. Det aktive ansvaret som representanten Werp refererer til, betinger selvsagt både ressurser og en avklaring av konstitusjonelle ansvarsrammer. President, det var det eneste svaret jeg har klart å finne fra daværende regjering på et veldig parallelt problemområde som denne interpellasjonen inviterer til. Og dette skjedde halvannet år etter 22. juli. Det er noe viser til. Noen uker etter regjeringsskiftet i 2013 så foreligger det en tilsynsrapport om arbeidet med samfunnssikkerhet og beredskap i Justisdepartementet. Det er alvorlige brudd på styring og organisering av departementet. Og det er alvorlige brudd på samordningsrollen til Justisdepartementet. Og hvis det er noen, for det har vært pinlige forsøk fra Arbeiderpartiet på å hekte den tilsynsrapporten til nåværende regjering. Men den kom altså, den ble avsluttet noen uker etter regjeringsskiftet. Så det er forrige regjeringsarv vi snakker om. Poenget mitt ved å se tilbake, president, er at det var et betydelig etterslep. Et betydelig etterslep som lå og ventet på nåværende regjering i 2013. Og er det noe denne regjeringen har jobbet med, som statsministeren har redegjort fra talerstolen i denne saken, og i mange tidligere saker, så er det ingen tvil om det. I tillegg til de 1049 tiltak som politidirektøren selv peker på, er aktive tiltak, offensive tiltak, gode tiltak i politiet. Og president, ingen politiske temaer er fredet for en politisk debatt. Det skulle bare mangle. Men for de av oss som var med i den forferdelige tiden i 2011 og de neste årene, fra opposisjonens side, president, så kan jeg bare si at det manglet ikke muligheter for oss til å spille politisk mynt eller reise en politisk debatt ut fra den forferdelige situasjonen, men vi gjorde det ikke. I en forståelse for at vi skulle løfte i flokk, og vi stod sammen i sorgen. Men jeg etterlyser når Arbeiderpartiet nå løfter denne saken på den måten som gjøres i denne debatten, da etterlyser jeg også svar fra Arbeiderpartiet. Vi har jo ikke kommet med det eneste selvstendige politisk svar på den problemstillingen vi debatterer. Det eneste vi ser sporet i deres program, det er gjenbruk av regjeringens allerede gjennomførte justispolitikk. Takk, president.